Ja, jeg heter Dan. Jeg spiller lenge, og jeg jobber i en organisasjon som jobber mot hjelpe folk med spillevengproblemer. Jeg har spillet fri nå, faktisk, i 3 år og snart 6 måneder. Da fant jeg nettkasino. Og for meg var det som å gå fra hasj til heroin, og da ble det... Det gikk helt ut av styr, for å si det mildt sagt, kan man si. Da har man ingen kontroll lenger. Det du følte, en mestringsfølelse, men du følte også en utrolig skam og en utrolig... At du ikke var verdt noe, for du... At du kan sitte der og spille penger, så det er liksom, det er jo... Men du tenker ikke på det som penger, det er jo ikke penger for deg, det er jo... Det er bare tall på denne skjermen. Du har aldri sett de her pengene fysisk. Det har bare gått fra en bank som har lånt penger av til en... Til inn på et konto der. Så tenker du, ok, nå skal jeg betale ned gjeld, nå skal jeg betale ned gjeld. Det skal jeg gjøre nå. Men så går det veldig fort at du ikke gjør det godt, typ. For du er... Ja, du vil feire liksom at du... Nå tror du at du kommer den mestringsfølelsen inn i deg. Du tror du kan det. For du har vunnet så mye, da kan vinne tilbake mer, da kan betale tilbake enda mer. Så tenker du, men til slutt å ta denne spillet, så tar denne suget over deg. Og det er utrolig vanskelig å beskrive det der suget. Det er liksom... Vet du hvordan man skal beskrive det? Det börjar väl med att när det var så då när jag nästan inte fick. Då fick jag fick inte ta upp lån, kan man väl säga. Si. Och så lyckades jag vinna 160 000. På henne, så jag låg hemma och min sambo, hon var ute på, hon var väcka hela helgen. Så vann till 160 000, då blev jag så glad, jag har aldrig blivit så glad. Och tänkte att nu ska jag fixa det, nu ska jag klara, nu ska jag betala en liten gäll. Så jag gick ut och firade lite följer då. Kom hem och så, ja, kom ju knappt ihåg att jag kom hem, men nästa morgon så vaknade jag med laptopen på i knät och så hade väl, och jag hade 10 000 igen. Och det, jag kommer inte ihåg att jag spelade uppe. Hjälpen kom, jag var inne på nät och sökte och så fann jag liksom ingenting, så fann jag hjälpelinjen och så ringte jag de och då sände de mig vidare till en organisation som heter Spelavhengighet Norge som jag... Det er jo den som har holdt meg spillefri nå såpass lenge, det er den som har hjulpet meg, det er jo den. De hjelper virkelig folk. Det er en utrolig god organisasjon som er faktisk landsdekkende nå.